Men du skal snakke om grønn ammoniak, ny fornybar industri i Norge. Ja. Og du er altså Ulf Eriksen, og du jobber i Statkraft i det som kalles enheten for hydrogen i forretningsområdet Vind og Solkraft Europa. Vær så god. Yes. Tusen takk skal du ha. Så jeg hørte deg hele tiden, men det var svart, så det var nok noen nettproblemer her. Yes, grønn ammoniak, ny fornybar industri i Norge. Hører dere meg nå, eller? Absolutt. Hører dere meg? Veldig bra. Veldig bra. Supert. Jeg tror utgangspunktet, altså de som var på hydrogenkonferansen i går, vil kanskje kjenne igjen starten her. Og en del av temaene har vært litt berørt allerede, men jeg tror jeg kan utdype litt rundt det, og ikke minst rundt økonomien som du var litt inne på. Så utgangspunktet for denne diskusjonen er, kan man mye se ut av den sliden som jeg har lagt på nå. Det har vært nevnt i dag allerede at den internasjonale sjøfartsorganisasjonen i FN har satt et mål for å redusere klimautslippene fra shipping. Og det målet er satt på 50% reduksjon fra 2008 til 2050. Og det er et bindende mål, og det gjør at dette er noe man må forholde seg til. Og det som er litt interessant er å tenke på hva slags implikasjoner har det. Dere kan se på grafen her, altså vi skal ned på et nivå fra 940 til 470 millioner tonn CO2-utslipp. Og hvis dere tenker dere at skipsflåten beholdes i akkurat samme størrelse i 2050 som den har i dag, ja, da er det, vi har kommet litt på vei, men det må reduseres med 45% til. Og det kan man gjøre ved flere forskjellige typer tiltak, og jeg skal komme litt inn på det. Det har vært nevnt som spørsmål også har jeg sett i løpet av sendingen. Men hvis du da gjør alle de tiltakene, hvis du da ser for deg at det skal være en økning i skipsfarten, og det utfallsrommet som dere ser i den grå delen av figuren til høyre her, det illustrerer at man ser for seg en vekst i skipsfarten, en vekst i internasjonal transport. Da må all den veksten tas av nullutslipp hvis du får redusert 50% på den eksisterende flåten. Så utslippsreduksjonsmålet her er så krevende at man er nødt til å ha nullutslippsfartøy. Og det setter jo, som en av de andre innlederne var inne på, krav og premiss for hvordan man gjør ting allerede i dag, siden det er lang investeringshorisont i denne bransjen. Og det er de internasjonale målene som vi skal forholde oss til. Og så var det jo veldig gledelig å se i forrige uke at Rederiforbundet var ute og hadde enda mer ambisiøse målsettinger. Så de har satt mål om at norsk skipsfart skal redusere utslippene med 50% allerede innen 2030. Og hvis vi har en 30 års livssyklus på en båt, give or take, så betyr det at 2/3 av den flåten som er på vannet i 2030 allerede er på vannet i dag. Så med 33% ny flåte så skal vi redusere utslippene med 50%. Og så er det klart den flåten som kommer ny nå de neste 10 årene erstatter sannsynligvis den mest forurensende delen av den gamle flåten. Men likevel, det målet her er så ambisiøst at man er nødt til å komme i gang med nullutslippsfartøy. Og det er nesten sånn at det meste av det som bygges utover på 20-tallet bør være nullutslippsfartøy. Og det kan man like gjerne begynne med, for hvis dere ser på mål nummer 2 der, så er målsetningen fra Rederiforbundet at det skal bare bygges eller brukes, tas i bruk zero emission eller nullutslippsfartøy fra 2030. Så nullutslippsfartøy blir veldig viktig for å nå disse målsetningene og disse kravene som stilles da av internasjonalt og av den nasjonale bransjeorganisasjonen gjør at man er nødt til å ta action nå. Så det er en kraftig driver for å få dette til å skje. For ellers er det klart at til syvende og sist så har det vært kostnader, og kostnader vil være viktige her også. Det kommer jeg tilbake igjen til slutten av foredraget. Hvilke løsninger kan vi se for oss for å møte den utfordringen som vi ser nå? Og på denne sliden har jeg tatt inn noen av de lav- eller nullutslippsalternativene vi har. Og det har vært nevnt tidligere i dag, batterier, hydrogen, enten i form av flytende eller komprimert. Man har biodrivstoff, biofuel og LNG, som har mer til felles med tradisjonelle skip og skipsmotorer. Man har grønt metanol og grønn ammoniakk. Og av disse løsningene så er det kun batterier, hydrogen og ammoniakk som er nullutslipp, forutsatt at kraften som går inn i dette er produsert med fornybar kraft.
Så vi går litt mer nå detaljert til verks i forhold til altså, hvilke requirements eller hvilke forutsetninger, hvilke krav som stilles til drivstoff for skip, for da å prøve å sortere hvordan disse da kan løse klimautfordringen og de målsettingene som vi nettopp snakket om. Og hvis vi da begynner med CO2, som jo er den sterke drivkraften her, som grunnen til at vi gjør dette store skiftet som utløser det, og hvilke av disse løsninger kan gi CO2-reduksjoner? Alle kan gjøre det, men det som i alle fall er klart er at LNG som løsning, som er blitt introdusert og som man har startet et arbeid på, det er ikke tilstrekkelig. Det vil kunne hjelpe til, men det gir ikke nok utslippsreduksjoner til å kunne nå de målene som vi har satt her. Så man kan ikke satse på LNG som løsningen som skal løse dette problemet for oss. Man kan ha LNG som en del av det, men det vil ikke løse dette her. CO2-utslippsreduksjonene blir for små. Særlig hvis du ser fra, holdt på å si, vugge til grav. Og så er det punkt nummer to her. Hvis du skal ha en løsning på problemet, så må du ha, du er nødt til å ha med deg nok energi til den oppgaven du skal utføre. Så energitetthet er et viktig poeng, som har vært nevnt av flere foredragsholdere. Og der er det jo sånn at batterier er jo en veldig ideell løsning, når den kan brukes, fordi du får utnyttet veldig mye av energien som du putter inn, kan brukes direkte. Så har du noen andre kostnader og så videre, men batterier vil kunne være gode løsninger på korte ruter og ikke alt for tung last, holdt jeg på å si, så fergeruter og så videre, så er batterier velegnede løsninger. Skal du stykke lenger, da må du finne en annen løsning for å få med deg nok energi, og da kan komprimert hydrogen være en av løsningene. Komprimert hydrogen har også begrensninger på tetthet, så vi kommer tilbake igjen til det, hvilke løsninger som da peker seg ut. Men litt av grunnen til at både komprimert og batterier kan være løsninger, at ikke ammoniak skal løse alt, det er jo at det er andre ting vi tar hensyn til, blant annet økonomi. Og det er jo vesentlig rimeligere å fremstille komprimert hydrogen enn å fremstille ammoniak. Så det kommer vi tilbake igjen til. Og så er det ressurstilgjengeligheten. En av løsningene, biodrivstoff, er definitivt, den er klimanøytral. Den kan hjelpe oss et stykke på vei, men der vil altså der har vi rett og slett ikke nok ressurser, så man kan ikke løse hele problemet med biofuel. Det er ikke nok trevirke i verden til å gjøre det. Dessuten kan den også anvendes til ganske mye, altså bioressursen kan anvendes til andre ting. Gjør det basert på grønn kraft? Ja, det krever veldig mye grønn kraft, som vi snakket om innledningsvis, så vil det kreve kanskje en fjerdedel av det som produseres av grønn kraft i verden i dag, bare for å løse dette ene problemet, og vi skal jo, det er mye som skal elektrifiseres først, som Hauke Lont var inne på, men det er jo nok fornybar energi i verden, så det er mer det å få satt opp nok vindmøller og sol og sånn til å fange den, og så lagre den etter hvert. Så men ressurstilgangen kan da være en utfordring for biofuels. Og så er det sikkerhetsaspekter. Og der er det vel grovt sett sånn at hvis vi nå begynner å bevege oss i retning av de to som har høyere energitetthet og fremdeles er nullutslipp, nemlig flytende hydrogen og ammoniak, så har Lloyds laget en rapport som påpeker at det er ganske mye enklere å håndtere flytende ammoniak sammenlignet med flytende hydrogen fra en sikkerhetsperspektiv. Når det gjelder infrastruktur, du må gjerne få fylt på drivstoff og ha det tilgjengelig der du trenger det, så må det bygges ut nesten fra scratch når det gjelder hydrogen og lading. Ammoniak har en omfattende infrastruktur allerede, som Rob var inne på, men den er jo ikke da kvalifisert for shipping ennå. Og så kommer vi til økonomi da. Og det er klart at grønne løsninger nærmer seg fossilt, men Rob nevnte at man kanskje trenger så mye som $250 per tonn i CO2-pris. Og det avhenger jo litt av kraftpris og masse forutsetninger, og litt lenger frem i tida så vil nok det være mindre, men fremdeles så har jo, altså, grønne løsninger er dyrere enn fossil inntil videre. Men akkurat for dette temaet så er det jo mest interessant, altså vi er nødt til å finne en eller annen form for nullutslippsløsning, så da er det mer interessant, tenker jeg, akkurat nå for å finne ut av hvilke av disse nullutslippsløsningene er best økonomisk sett. Og da kan man se på flytende hydrogen i forhold til ammoniak. Og da, grovt sett, regnestykker som vi da har satt opp, viser at hvis du prøver å sammenligne både produksjonskostnaden, lagringskostnaden og transportkostnaden
så det ganske entydig betydelig rimeligere å produsere grønn ammoniak sammenlignet med å produsere flytende hydrogen. Det er mye rimeligere å lage det, fordi at tankene er mye enklere, og du skal ha det ned til et eller den skal ikke ned til minus 253. Du skal ikke holde det på 253, og da får du boil off, som du ikke har en problem med på ammoniak, og så videre. Og det er også dyrere å transportere på landevei eller på skip enn ammoniak. Så kostnadsmessig så vil ammoniak være en mye rimeligere løsning enn flytende hydrogen. Så det tilsier at man skal bruke det der det er best egnet. Og så er det litt interessant å se på kostnadene, for vi har vært litt inne på kostnadsbildet nå rundt shipping. Og nå skal jeg ta et lite blikk på et av de andre temaene som vi har snakket om. Jeg kommer ikke til å snakke om gjødsel, men det å lagre og transportere det rett og slett som et energilager og energitransport. Og det kan være interessant sett fra et norsk perspektiv. Hvis dere ser på grafen her, nå har jeg brukt en kraftpris på 25 euro per megawattime, 25 øre kilowattimen. Hvis du sammenligner den da med et marked som for eksempel har 50 euro per megawattime, det er ikke urealistisk å si at det ene kunne være Norge, fornybar produksjon i Norge, og det andre kunne være kontinentet. Så kan man si at hvis du produserer eller har en kraftpris på 25 euro per megawattime, så kan du kanskje produsere ammoniakken til i overkant av 80 euro per megawattime i energikostnad. Sammenligner du det da med hydrogen produsert, altså da har du hydrogenet komprimert og produsert, så da har du på en måte et sammenlignbart nivå, for du da har den er rekonvertert til hydrogen i dette regnestykket når du kommer fram til markedet, så kan det være sånn at vi kan eksportere hydrogen gjennom ammoniak som en hydrogenbærer og konkurrere med lokalprodusert hydrogen andre steder. Og lokalprodusert ammoniak, som dere ser, blir jo vesentlig dyrere når de har høyere kraftpris. Og dette betyr at Norge har et konkurransefortrinn som vi da kan utnytte til dette. Men denne grafen kan jo også da forklare, altså det er jo vesentlig billigere å produsere bare komprimert hydrogen sammenlignet med ammoniak. Og dermed så vil du jo ønske å bruke den løsningen der den gir best mening. Så for eksempel hurtigbåter og en del andre løsninger innenfor skipsfart. Og markedspotensialet for disse ulike produktene, hvis vi skal begynne å gjøre de grønne, så er jo det enormt. Det har vært nevnt tidligere, 180 millioner. Tallet mitt er kanskje et år gammel eldre enn det, så 170-180 millioner tonn grå ammoniak som kan erstattes. Rob var inne på at IMO, eller at man kunne få et potensial på opp mot 600 millioner tonn. Vi har vel også sett beregninger som gjør at du kan ha 5000 TWh eller 950 millioner tonn som kan brukes for å dekke det globale potensialet. Og bare til offshore supply-skipene så var det en rapport som ble laget nå for Ocean Highway Cluster som indikerte et volumbehov for mellom en halv og en million tonn. Og vi vet ikke hvor mye dette vil koste i forhold til å lagre, eller hvor stor potensial er for eksport, men LNG-markedet er jo 1000 millioner tonn, røffelig, PT. Og vi har mange aktører på, og det som gjør Norge veldig godt posisjonert, vi har mange aktører i alle ledd av verdikjeden. Og her er det bare noen eksempler, det finnes mange, mange flere aktører, og det gjør at Norge er spesielt godt posisjonert sammen med vår rikelig tilgjengelighet på fornybar energi, så dette er en stor mulighet for Norge. Vi har lavere energikostnader og rikelig energi tilgjengelig, og selskaper som kan utnytte det. Så hvis vi skal summere dette opp, man er nødt til å ha nullutslipp fuel for å nå de mål som er satt i internasjonale avtaler. Grønn ammoniak har fortrinn. Yes, og jeg er ferdig med denne sliden. Grønn ammoniak har fortrinn. Enklere å håndtere, less safety issues, altså mindre sikkerhetsproblemer. Det finnes infrastruktur, og det er lavest kostnad. Og det er en stor mulighet for Norge. Så det var det jeg hadde tenkt å si.